Vi hadde jo lyst å fremheve det at alle er like. Alle har de samme rettighetene. Så det å kunne ha enkeltstående komponenter som er repeterte, tror vi ville være veldig effektfullt. Glass er et sterkt materiale, men likevel skjørt. Akkurat som man kanskje føler seg når man har fått barn. Både sterk og skjør.